I dag ble det demonstrert mot regjeringens lønnsstøtteordning for hoteller og utelivsbransjen, som ble kjent i går kveld. Det går mot omfattende permitteringer i bransjen. Lønnsordningen, den hjelper ingen som står her i dag. For lønnsstøtteordningen gir maks 30 000 kroner per ansatt, og gjør det umulig å ha en eneste ansatt gående uten å tape penger. Ja, vi demonstrerer fordi vi mener dette totalt urettferdig, at ansatte skal gå glipp av pengene sine. De fortjener 100% lån, og mindre enn det ikke en bra deal. Mens restaurantene stengt på grunn av smitteverntiltak, koste finansminister Vedum seg med tysk og norsk ribbe i NRKs radiolokaler i formiddag. Noen nye løfter til servicebransjen har ikke Vedum. Summen av tiltak kan gjøre situasjonen litt mindre vanskelig. Så som finansminister så har du ikke mer å gi akkurat nå? Vi har også sjekket med ESA om vi kunne gå enda høyere. Og problemet hvis det hadde gått enda høyere er at da hadde det fort kommet i strid med EUs konkurranseregelverk, og da hadde vi risikert at det ble null. Så vi har dratt det så langt vi kan i forhold til det konkurranseregelverket vi en del av. Det den EØS-avtalen som Norge bønner av. En uønsket stillhet har senket seg over Zakariasbryggen i Bergen. Det enorm frustrasjon blant ansatte som hadde håpet på en mindre rigid ordning, der det var mulig for arbeidsgiver å beholde en del av staben. Det en tragisk situasjon. Vi har en regjering som gikk til valg på at nå var det folket sin tid. Men de har faktisk kommet med mye dårligere ordninger enn regjeringen vi hadde før. Andre næringer kan produsere for lager, men det kan ikke restaurantbransjen, påpeker kjendiskokk Stiansen. Vi selger opplevelser, vi selger fersk mat, og derfor kan vi ikke produsere for lager. Derfor må vi permittere, og derfor må folka våre få 100% lønn i permisjonstida.